Hei, dette er en liten introduksjon til Fast Agile. Fast Agile er et system for å organisere kreativt arbeid. Produktutvikling er et typisk eksempel. Skaperne bak Fast Agile er opptatt av at dette er et system som skalerer bra fra en håndfull mennesker og opp til i størrelsesorden 150. Jeg tenkte å bruke denne plakaten som et visuelt hjelpemiddel mens jeg forteller. Plakaten er laget av et danske som heter Per Beining. Han er en av flere som underviser i Fast Agile. En primus motor bak Fast Agile heter Quentin Ron Quartel. Fast i Fast Agile er en forkortelse for det Ron Quartel kaller Fluid Scaling Technology. På norsk blir det noe slikt som flytende skaleringsteknologi. Ordet teknologi er her brukt i samme mening som når man sier teknologi i Open Space Technology. OpenSpace er en av de to viktigste ingrediensene i Fluid Scaling Technology. Den andre viktige ingrediensen kaller Ron Cartel for Open Allocation, men dette skal vi komme tilbake til. I Fast ligger det noen verdier som man tror på, som man ser igjen i resten av systemet. Autonomi handler om å bestemme over sitt eget arbeid. Shared purpose, felles formål, det handler om å samles rundt noe felles, og det er en viktig motivator. Mastery og følgemestring er også en viktig motivator. Technical excellence handler om å lage løsninger med høy kvalitet i alle ledd, slik at man ikke drukner i den fremtidige forvaltningen. Collaboration er jo en selvfølge for å få til noe som helst som er litt komplisert. Og så det siste, men kanskje mest spennende punktet, selvorganisering. Dette handler om at man delegerer og skaper akkurat nok orden, men ikke mer, slik at mest mulig energi går med til å skape produktet. Fast har en grunnmur som den bygger på, og her finner vi noen velkjente og noen nye konsepter. Self-organizing systems er fascinerende. Det finnes mange eksempler på slike systemer i naturen og blant oss mennesker, der man med ganske få enkle kjøreregler kan løse kompliserte problemer. Open Space Technology er, som sikkert mange av dere vet, en måte å arrangere møter på. Og Open Allocation handler om at hver enkelt velger hva de vil jobbe på, og at man bruker sin personlige innflytelse til å få med seg andre på det man har lyst til å få til. Theory Y Governance handler om å organisere basert på at man tror på teori Y-motivasjon. Teori Y tar utgangspunkt i at vi er indre motivert til å jobbe og være produktive, så lenge vi opplever at arbeidet er meningsfullt. Konsekvensen av troen på teori Y er at ledelse handler om å legge til rette for vekst og utvikling, og skape deltakelse og delegere myndighet. Agility eller adaptability handler om å tilrettelegge for endring og gjøre det enkelt å endre kurs og prioritering. Lean Startup Experimentation handler om raske tilbakemeldingssløyfer, validere endringer med brukere, meningsfulle metrikker og kontinuerlig deployment. Og så self-management, som handler om at team og individer er de som tar beslutningene. Men hvordan kommer man i gang med Fast Agile? Jo, aller først så må man skape et kollektiv, og det gjør man enklest ved å slå sammen eksisterende team til et kollektiv. I tillegg må man etablere en minimal kollektivavtale, et levende dokument som beskriver hvordan man tar beslutninger, hvordan man håndterer konflikter og eventuelle andre ting kollektivet mener bør være avtalt, og til slutt hvordan man endrer og håndhever selve kollektivavtalen. Produktlederen eller flere produktledere, dersom det er flere produkter i kollektivet, har et spesielt ansvar med å bidra til å skape et felles formål og en felles bevissthet. En viktig ingrediens for å få dette til å fungere er at man har en felles visualisering av arbeidet, både på overordnet og mer detaljert nivå. Akkurat hvordan man gjør dette er opp til kollektivet, men et par verktøy er foreslått. På overordnet nivå foreslås det man kaller et product map, som skal vise hva kollektivet jobber med som helhet. Produktkartet er inspirert av Jeff Pattons story mapping, men forskjellen er at et produktkart fokuserer på kun høynivåelementer, for eksempel bets, capabilities, muligheter, ønskede resultater, forretningsmål, initiativer, temaer eller features. Produktkartet bør være synlig og tilgjengelig der kollektivet jobber. Mer detaljerte opplysninger om høynivåelementene er representert i discovery-trær. Når arbeidet starter på et høynivåelement, opprettes et discovery-tre. Discovery-tre representerer kompleksiteten i arbeidet, samtidig som de gir kontekst til arbeidet. Man bryter ned elementer i tre for å forstå, oppdage eller planlegge, men bare nok og akkurat i tide. Når arbeidet blir brutt ned fra et høynivåelement til mindre underkomponenter,
avslører en struktur av grener og løvnoder seg. Treet vil utvide seg når man oppdager ting, og man gjør fremgang, og noder i treet løses. Den nåværende fremgangen mot fullføring av noder er tydelig ved å se på formålet mellom de nodene som er startet, ikke startet og fullført. I Fast Agile er det ett møte, det såkalte Fast-møtet. Målet med møtet er å sikre kollektiv forståelse av hvordan man ligger an med produktutviklingen. Dynamisk sammensetning av team rundt oppgaver, en felles visjon, et verdig formål med arbeidet som stadig kommuniseres, og myndighet til team for å kunne utføre arbeid. Det er 3 faser i møtet: lukke, starte og selvorganisere. La oss starte med fase 2, som er starten på en ny verdisyklus, som er det iterasjonene i FAST kalles. Disse møtene starter alltid med at man gjentar visjonen og setter retning. Det er produktlederen eller produktlederne som er ansvarlig for denne delen av møtet. Her er det om å gjøre å aligne, inspirere og samle kollektivet. Det er også mulighet til å sette retning eller gi prioriteringer dersom man ønsker det. Å bruke produktkartet som visuelt hjelpemiddel i dette er smart. Del 2 av møtet handler om å selvorganisere arbeidet. Ideen her er å ha en markedsplass, og det kommer direkte fra OpenSpace-tankegangen og er den underliggende prosessen for å lette selvorganisering og dynamisk reteaming i FAST. Et hvert medlem kan stille opp foran kollektivet og erklære sin intensjon om å være steward for et mål. Målet kan være relatert til nylig annonserte prioriteringer, eller ikke. For eksempel kan et team bestemme seg for å gjøre refakturering eller arkitekturarbeid. FAST er et miljø med høy tillit. FAST-prinsippet om å gjøre det rette bør alltid være ens første antakelse, så snart det enten ikke er flere som melder seg for å være stewards, eller når work in progress-limiten er nådd, så erklæres markedsplassen for åpen, og medlemmene ellers i kollektivet velger deretter selv hvilket mål eller team de føler de kan bidra mest verdi til, eller lære å utvikle seg mest i. Medlemmene går til markedsplassbordet og plasserer navnet sitt i det sporet som er knyttet til målet de er interessert i å jobbe med for den syklusen. Teamene som oppstår nå kan være komponent, funksjons, discovery team eller noe annet, avhengig av arbeidet. Teamene har autonomi til å gjøre det de føler er det beste og riktige for å legge til verdi. Det kan noen ganger være fornuftig med parallelle arbeidsstrømmer på samme utfordring. Dette gjelder spesielt for forskning og innovasjon. Markedsplassbordet representerer et marked for arbeid i en verdisyklus, og bordet viser hva som skjer i den nåværende verdisyklusen og hvem som er på hvilket team. Hver kolonne i markedsplassbordet kan representere et fysisk samarbeidsområde. For å begrense arbeidet som pågår, work in progress også, så begrenses antall kolonner tilgjengelig på Marketplace. De dynamisk dannende teamene går nå til sitt valgte utviklingsområde og planlegger. Hvert team fordeler arbeidet sitt og blir enige om hvordan de skal samarbeide. Hvis et team identifiserer at de sannsynligvis vil kollidere med et annet team eller har avhengigheter, så møter de det andre teamet eller teamene og diskuterer. For å løse avhengigheter eller kollisjoner kan de enten slå seg sammen, finne noe annet å gjøre, eller ha en designdiskusjon og deretter planlegge hvordan de skal fordele arbeidet. Å løse avhengigheter på denne måten kan skje når som helst i verdisyklusen. Så gjør teamene jobben, gjerne samlokalisert. Lokalene bør være egnet til å splitte i mange arbeidsgrupper. Release kan skje når som helst i syklusen. Ut av arbeidet kommer det ny verdi og ny kunnskap. Og nå er vi nesten rundt en hel verdisyklus. Siste steg er en synkronisering av kollektivet med en show and tell. En representant fra hvert team oppsummerer kort arbeidet i verdisyklusen og fremhever verdien som blir levert og oppdagelser som blir gjort. Show and tell kan inkludere korte, konsise demonstrasjoner hvis det er nyttig. Når alle teamene har gjennomført sin show and tell, avsluttes verdisyklusen. Man tømmer markedsplasstavlen for å gjøre den klar til å fylles på til neste syklus. Fast er et flytsystem som bruker en jevn rytme til å synkronisere kollektivet til en felles forståelse med show and tell. Møtet mellom sykluser gir mulighet til å justere teamene eller arbeidsoppgaver hvis det gir bedre mening. Hva ble oppdaget i forrige syklus? Har vår forståelse av arbeidet eller kunden endret seg? Har noen målinger endret verdi, etc. Og så må man repetere formålet og visjonen til produktet og selskapet. I utgangspunktet legger Fast Agile opp til en 2-dagers syklus. Ok, da er vi tilbake ved starten, og en ny syklus begynner.
La oss kjapt snakke om rollene. Produktlederen er ikke en sjef, men mer en inspirator. Ansvaret er å motivere, oppmuntre, kommunisere en tydelig visjon, gjenta visjonen ofte, sette retning, sette standarder, gi tilbakemeldinger og drive moderne produktledelse. Som stiller opp på FAST-møte og sier de vil ta ansvar for jobben mot et mål i en verdisyklus, kalles team stewards. Akkurat som team er flytende, er team stewardship flytende. Den ikke-obligatoriske rollen feature steward sørger for kontinuitet og oppfølging av en feature eller opportunity eller et outcome gjennom hele verdiskapingsprosessen. Dette innebærer å være en kontaktperson for interessenter og en kontinuerlig forståelse av arbeidet. Det er ikke nødvendig å jobbe kontinuerlig med den aktuelle funksjonen, men å ha kontinuerlig forståelse av arbeidet. Feature stewardship kan endres hvis begge parter er enige. Kollektivmedlemmene bør være T-shaped lagspillere som føler forpliktelse til å levere, samarbeide, kommunisere, lytte, kontinuerlig lære og strebe mot personlig mestring. T-shaped innebærer generaliserende spesialister. De er dyktige på en rekke verdifulle ting på toppen av T-en, og har spesialisering og ekspertise på ett eller flere områder, de vertikale delene av T-en. Lagspillere bryr seg mer om lagets suksess enn sin egen, og er alltid klar til å hjelpe andre lagmedlemmer slik at alle kommer i mål sammen. Det bør være mangfold i gruppa, slik at ulike erfaringer og spesialområder finnes tilgjengelig. Til slutt litt prinsipper. Dette handler mye om hvordan vi skal fungere i et fast kollektiv. Do the right thing handler om hva man gjør, om å skape en god visjon og så gjøre de rette tingene. Alternativ er å være opptatt av å gjøre ting rett, som handler om hvordan. Men her er det hva man gjør som er det viktigste. Mentor and be mentored handler om å være åpen for å dele og for å ta imot ny kompetanse. T-shaped handler om å sette seg inn i andre områder enn sitt eget spesialområde. Emergent design og arkitektur handler om at vi finner og skaper struktur etter hvert som vi lærer. Og low mobility, som vi kjenner fra Open Space, handler om at man har frihet til å bytte team når som helst dersom det gir mening. Her er et par lenker til den samme nettsiden, men der finner man alt jeg nå har snakket om, inkludert den offisielle guiden til Fast Agile, som er i versjon 2.12. Ok, det var en relativt rask introduksjon til Fluid Scaling Technology og Fast Agile.